Jeg skal snakke litt om pneumoni og hvordan vi kan se pneumoni på røntgen-thorax. Pneumoni er jo en av de viktige årsakene, eller mistanke om pneumoni, en av de viktige årsakene til at røntgen-thorax tas. Og en av de tilstandene hvor røntgen-thorax er mye brukt og fortsatt nyttig. Her ser dere et eksempel. Det finnes forskjellige typer pneumoni, og dette er en av de som vi ser av og til. Det er ikke den vanligste formen for pneumoni, men kanskje letteste å knipe. Her ser dere en pasient hvor hele høyre overlapp er blitt helt hvit. Ikke sant? På et vanlig røntgen-thorax skal det se omtrent sånn ut. Det er ikke et sånn superbra bilde, men det skal i hvert fall ikke være helt hvitt, sånn som her. Og dette er en pneumoni, altså en lungebetennelse, som setter seg i en spesiell lapp av lungen, og resten av lungen er frisk. Da. Så her ser dere betennelsen som fyller hele overlappen. Dere ser de svarte stripene her, som kalles for et luftbronkogram. Det er rett og slett bronkiene som fører luft ut i lungen. Da. De kan du se som svarte striper. Og så er det hvite. Det er rett og slett væske i alveolene, som man ser ved pneumoni. Og her er det veldig, veldig tett, så her er det mye væske. Og væsken gjør at det blir hvitt, og luft gjør at ting blir sort. Så det vanligste stedet å ha en sånn lobær pneumoni er faktisk i høyre overlapp. Men vær obs på at også kan finnes lobær pneumoni i de andre lappene i lungene, men sjeldnere. Her er det mer et sånn typisk bilde av en pneumoni. Her er det nokså utbredte forandringer, så det er lettere å se enn det kan være hos noen pasienter. Men her ser dere at det er sånne flekkete fortetninger i egentlig begge lungene hos denne pasienten, som man skal knipe det på. En annen ting er at dere ser hjertekonturen, at det er liksom sånn rufsete og ullent. Vanligvis så skal hjertekonturen, både på venstre side, men også på høyre side, ser dere, skal hjertekonturen være skarp. Skal være som en linje. Så her ligger det fortetninger i lungene, både på høyre og venstre side, som skygger liksom og visker ut hjertekonturen. Og også, vi ser for så vidt diafragmakonturen, men den er også, i hvert fall på venstre siden her, litt mer uskarp enn det den er på høyre side. Da. Så avhengig av hvor i lungene disse fortetningene ligger, så vil man få utviskning av forskjellige strukturer. Da. Og som jeg sa på forrige slide, altså en lungebetennelse, det er når det kommer betennelsesceller og væske som fyller opp i alveolene. Det er derfor det blir sånne hvite flekker. Ja, det finnes mer sånn typiske pneumonier som jeg viste dere, som ofte er bakterielle. Og så finnes det atypiske pneumonier som har en litt annen forløp og klinikk. Og her er det et eksempel. For eksempel mykoplasma eller klamydia. Dette er en mykoplasmapneumoni. Og du ser at her er det mer sånn småflekkete i begge lungene. Det ser ut som snø på begge sidene. Sånn at de lungebetennelsene som har atypiske bakterier eller virus, vil se annerledes ut enn den bakterielle pneumonien som jeg viste på det forrige slidet. Det som er forskjellen på pasientene, at de er ikke kanskje så syke, og at det har gått en stund før de kommer til lege eller eventuelt tar røntgenbilder for å påvise den tilstanden. Da. At de har kanskje ikke hatt sånn høy feber, men de har vært syke og kanskje hatt veldig langvarig hoste. Og det kan være et tegn på en sånn atypisk pneumoni, som bildet her viser. Bare for å vise dere til sammenligning, her ser dere hvordan det normalt skal se ut. Ja. Så finnes det komplikasjoner til lungebetennelse. Det er jo ikke så ofte, heldigvis, at det skjer, fordi man kniper disse lungebetennelsene og de får behandling raskt. Men hvis det kommer komplikasjoner, så er det spesielt to typer komplikasjoner som er vanlige. Dette er en av de. Dette er empyem, og det er rett og slett puss som kommer mellom de to bladene i pleura. Så når det kommer bakterier mellom de to bladene, så vil det etter hvert danne seg puss. Og jo lenger den får stå og formere seg, jo større blir et empyeme. Så når vi ser på bildene her, så ser du at venstre lungen ser grei ut. Skarp diafragmakontur, skarp hjertekontur og egentlig fin luftfylt hele venstre lungen. Mens på høyre siden her, så ser du at her borte er det en sånn nok så tett struktur ut mot thoraxveggen. Her oppe er det også en sånn stor fortetning. Da.
Og nå tok jeg ikke med sidebildet, men hvis du tar sidebildet også, så vil du se det at det er en stor sånn oppfyllning inn mot toraksveggen. Og det skyldes rett og slett bakterier som har laget puss mellom de to pleura. Og det, behandlingen for det er rett og slett å drenere ut det pusset. Og så er det sikkert antibiotika i tillegg da. En enda sjeldnere komplikasjon, dette er sjelden, men ikke så sjelden som en absess, som er en bakteriell infeksjon i selve lungevevet. Og da er det bakterier som er i stand til å lage puss, og så lager en som kapsel rundt, og da kan det ligge liksom midt i lungevevet, og være en fortetning på røntgentorax, men ytterst sjelden sammenlignet med denne MPM. Så dette var litt om bilderforandringer ved pneumoni og komplikasjoner til pneumoni.